Hei, jeg heter Astrid Valen Utvik og i utgangspunktet siviløkonom. Men siden 2009 så har jeg hjulpet norske bedrifter med deres tilstedeværelse på sosiale medier. Jeg kommer til eDay for å snakke om hvorfor det er så viktig å skape godt innhold i sosiale medier, og hvordan det å skape engasjement er det som avgjørende for at du skal få solgt dine produkter og tjenester gjennom disse kanalene her. Håper vi ses 15. november. Jeg kommer.